I denne videoen skal vi gjennomgå hvordan du som innbygger kan se dine egne fakturaer på kommunens webside. Vi går gjennom hvordan du logger inn og hvor du kan se både ubetalte fakturaer og historikk over tidligere betalte fakturaer. Løsningen har også funksjon for drill-down til detaljer og eventuelle eksterne vedlegg. Det første du gjør er å klikke på lenken for innbyggerinnsyn på kommunens hjemmeside. For å se fakturaene må du logge på via ID-porten. Etter pålogging via ID-porten kommer du inn i dette bildet. Her kan du, øverst til venstre, velge om du vil se dine ubetalte faktura, dine betalte faktura eller samtlige fakturaer. Ved pålogging er det alltid ubetalte faktura som vises. Fakturaene er sortert slik at nyeste faktura ligger øverst i listen. Har fakturaen forfallsdato eldre enn dagens dato, vises forfallsdatoen med rød skrift. Alle kolonner har sorteringsmulighet. For å se selve fakturaen kan du klikke på dette ikonet helt til høyre på fakturalinjen. Det er også mulig å drille seg ned for å se fakturadetaljer ved å klikke på selve fakturalinjen. Finns det vedlegg utover PDF-vedlegget, vises det et eget vedleggsikon øverst til høyre i bildet. Det er mulig å se på vedleggene ved å klikke på ikonet. Alle eksterne vedlegg, inkludert PDF-kopien av fakturaen, vises i dette bildet. For å se på et vedlegg, klikker du på vedlegget. For å gå tilbake til fakturaoversikten, klikker du på tilbakepilen eller direkte på «Mine fakturer». Øverst til høyre finner du din profil. Profilen åpnes ved å trykke på selve ikonet. Her kan du kontrollere om kommunen har riktige opplysninger om deg, samt endre e-postadresse, telefon og mobilnummer ved å trykke på blyanten. Du lagrer ved å trykke på diskettikonet. I denne videoen har vi tatt for oss løsningen innbyggerinnsyn på web. Takk for at du så på, og lykke til!